Hei og velkommen til gjennomgangen av hvordan lage et lysverd ved hjelp av programmet GIMP. Først skal jeg bare fortelle hva GIMP er. GIMP er et bilderedigeringsprogram, veldig likt Photoshop. Faktisk er det nesten det samme, bortsett fra at GIMP er gratis, mens Photoshop kan koste 1000 kroner og mer. Ok, for å lage et lysverd trenger man forskjellige lag. Disse lagene er veldig viktige for å lage en veldig god blur-effekt til lysverdet, som er den gløden som vi ser. Så det vi gjør aller først, er at vi tar på lag, nytt lag. Så kan man kalle den for eksempel lysverd. Og så er det veldig viktig å trykke på forgrunnsfarge, for det er den fargen vi ser her. Så trykker vi OK. Og da ser vi igjen at vi får en sort skjerm, siden det var, vi valgte forgrunnsfargen som sort. Og så, men nå kan vi ikke se noen, nå kan vi ikke se bakgrunnen. Men det kan vi gjøre ved å trykke på dette øyet. Men det skal vi ikke gjøre, fordi det vi gjør er at vi tar på modus og tar på skjerm. For da har vi valgt lysverdet her, så det er det vi arbeider på. Men likevel så kan vi se bakgrunnen. Ok, det neste vi gjør er at vi går på baneverktøyet. Og så bare markerer vi lysverdet. Her har jeg faktisk brukt en trepinne i en lommelykt. Men man kan egentlig bruke hva som helst. Om man bruker PVC-rør, pinner, eller kjøpt lysverd, det er helt det samme. Så gjelder det bare å få alle punktene i posisjon. Trenger ikke være helt nøyaktig, men bare sånn mer eller mindre. Slik som dette, kanskje? Ja. Så da har man selection from path. Trykker man der. Da ser man at det blir sånn bane rundt dette. Det betyr at den er markert. Så går vi på den malepenselen og trykker her, for da skifter man til hvit, slik at den, det vi maler på er hvit. Så tar vi bare på den største, og på skalere til 100, slik at vi får en stor sirkel. Og egentlig greit, vi bare, ja, maler hele hvit. Og vips, så er det gjort. Og dermed, etter det, så tar man bare velg. Ingen. Og der har man fjernet den pinnen og skal nå snart begynne med utydeliggjøring. Men først skal jeg bare gjøre en liten ting. Dere må ikke gjøre dette her, men jeg trykker først på bakgrunn. Så går jeg på farger, lysstyrke, kontrast. Fordi her ser man at her kan man bestemme hvor lyst og mørkt det skal være. Og dette kan man gjøre for å fremheve gløden til lysverdet. Jeg tar sånn ca. 30, blir litt mørkere. Og kontrast bestemmer fargene. Så for å få litt kontrast, 5 er bra. Sånn. Så går vi tilbake til å velge på lysverdet. Og så tar vi dupliker lag. Og gjør det enda en gang. Så nå har vi tre lag. Dette trenger vi for å lage forskjellige lag av denne utydeliggjøringen. Så det første vi gjør er at vi går på filter, utydeliggjør, Gaussian blur. Og så skal vi bare finne lysverdet her. Her har vi det. Så ser vi at en liten utydeliggjøring, det er på 5. Ja, det er greit for den første. Trykker OK. Så går vi på neste. Trykker filter, utydeliggjør, Gaussian blur. Denne gangen trykker vi 20 etter. Da ser vi at det er litt mer utydeliggjort. Trykker OK. Nå ser vi at det er litt mer glød. Og så tar vi på en tredje. Filter, utydeliggjør, Gaussian blur, 40, enter. Nå ser jeg at det blir ganske tydelig, og da, men likevel er det innerste ganske tydelig, så det blir en veldig fin glød på dette her. Ok, og så det neste vi bare gjør er at vi tar den øverste, flett sammen nedover, for å gjøre det slik at det blir færre lag. Og her ser vi lysverdet i den sorte bakgrunnen. Tar vi bare skjerm slik at vi ser det, så tar vi den igjen, flett sammen nedover. Og skjerm. Og nå har vi kun to lag, lysverdet og bakgrunnen. Så, det neste, nå kommer det morsomme. For nå tar vi fargebalanse. Da kan vi bestemme fargen på lysverdet. La oss si vi lager litt rød, eller rød og blå, lilla, eller hva som helst. Kan vi egentlig bestemme hvilken som helst farge, og ja, jeg er litt glad i grønn, så da velger jeg grønn. Og så for å få litt enda mer effekt, går man på lystoner. Så kan man velge hva man vil her også.
for å få litt effekt, og jeg velger da, for å gjøre det litt enkelt, 100% på grønn. Og så også bare på skygger, 100 grønn. Trykker OK. Så det siste jeg gjør, det er bare å ta og flette sammen nedover, slik at nå har vi kun ett lag. Og vipps, da er lysverdet ferdig. Så da er det bare å trykke på fil, lagre som, kall det hva som helst, lysværtest. 1, 2, 3. Kan man kalle det hva som helst, og jeg velger da bruke et, lagre det som JPEG, for det er det de fleste bilder er som. Trykker bare lagre. Og så kommer denne her, trykker jeg bare på eksporter. Og her velger jeg da 100 kvalitet. Det er denne kvaliteten som bestemmer hvor bra bildet er, og hvor, egentlig hvor mye plass det tar. Men siden bilder tar veldig lite plass generelt, så velger jeg bare 100 og lagre. Og vips. Og vips, så er lysverdet ferdig. Og gratulerer, du har nå laget de første lysverd. Og dette lysverdet, man kan bruke det som bakgrunnsbilde, eller man kan vise det til vennene sine, eller hva som helst. Dette kan være litt vanskelig å gjøre første gangen, men med litt øvelse, så skulle det gå ganske greit. Ja, jeg er da Didrik, og dette var min gjennomgang av hvordan lage et lysverd med programmet GIMP. Ha det bra!